ble hit, men ikke lenger, Bahar og Tomaril. Hvordan føles det akkurat nå? Det er selvfølgelig veldig trist da. Jeg skulle virkelig være med videre og danse en eller to danser til. Men sånn er det. Dette er konkurranse. Jeg var forberedt på dette. Og jeg ønsker alle de andre lykke til. Du sier du var forberedt på å ryke ut. Hvorfor det? Ja, for at jeg visste det. Jeg er blant de som får færres publikum stemmer. Og allerede førre uke var jeg i faresone. Så derfor var jeg litt forberedt på dette. Vi er jo mange som hadde håpet å se dere mye lenger enn dette her. Hva skal du finne på nå? Akkurat nå vet jeg ikke. Men jeg har masse gode planer videre. Og så må jeg altså spørre Per, hvis du kommer inn her, du har jo vært og er en viktig støtte for Bahare. Hva betyr det for deg å se henne nå, både knust og at hun har røket ut? Nei, jeg tror ikke bare knust. Jeg kjenner bare så godt at hun er stolt og er gjerrig. Men dette har jeg vært forberedt på hele tiden. Jeg er så stolt at jeg holder på å knekke sammen. Og det eneste som jeg kan si er trist, det er det at det norske publikum går glipp av noen fantastiske danser fremover. Ja. Tomaril og Bahare. Jeg sa vi er jo mange som hadde håpet å få se en mye lenger enn dette her. Ja, ja, og det er klart at det Tomaril og Bahare har holdt på med, jeg har vært og smukkikket på dem på trening og sånne ting. Så, men, this is a competition. De tar det med stoisk ro begge to, og det kommer nye konkurranser senere. Takk for deltakelsen da, Bahare. Tusen takk.